Dette er Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. Hjertelig velkommen til Jakt- og fiskepodden. Det er en podcast som gis ut av Statskog i samarbeid med Norges Jeger og Fisk. Navnet mitt er Trond Gunnar Skillingstad. Jeg jobber til vanlig i Statskog, og i dag skal jeg prøve å dra oss gjennom et spesifikt tema, nemlig langholdsskyting og langholdsjakt. Og det er ikke hvem som helst som kan prate lenge og vel om det, så derfor har vi hentet inn veldig høy ekspertise i dag. Det er med oss i dag, så har vi da Vidar Nilsen fra Norges Jeger og Fisk. Velkommen til deg. Takk for det. Hvilken jobb har du i Norges Jeger og Fisk? Jeg jaktkonsulent i Norges Jeger og Fiskforbund, og jeg jobber hovedsakelig med alt som har med skyting og våpen å gjøre. Hva innebærer det? Nei, det betyr alt fra oppfølging og utdanning av skyteinstruktører til oppfølging av konkurransevirksomheten vår og jobbing med lovverket rundt våpen og ammunisjon. Sitter du på hovedkontoret, eller? Sitter på hovedkontoret på Valstad i Asker. Ja. Har du jobbet i Jeger og Fiske lenge? Det er vel sånn rundt regnet 12 år. 12 år, ja. Ja. Og bakgrunnen din selv da, som privat, er du en ihuga jeger og skytter? Ja, vi vil si det. Jeg tok jegerprøven så fort jeg kunne da jeg var 14, og har drivet på sånn smått etter det. Stadig mer og mer, kanskje. Mm. Det kom litt sånn humring fra andre skyer her. Altså, Vidar spør han om han interessert i det, liksom, dette feltet her, så det var da humringen kom da. Altså, han er jo en nerd og en ekspert, og siden du ikke sier det, så kan jeg si det. Altså, Vidar er jo den fremste på jaktvåpen i Norge, og brukes jo mye av det offentlige ved, når man jobber med lovverk og sånn, som en konsultasjon på og kvalitetssikring på våpenholdet med jegerøyne. Så våpenlovutvalg og arbeid med våpenloven da, og ulike ekspertroller i rettssaker knyttet til våpen og våpenbruk og så videre, ikke sant? Så det er ja, så det er en tungvekter. Ja, så når du spør om han er interessert i dette, så kommer det et lite humre litt da. Ja. Det er en våpenforskrift da, på gang, er det ikke? Det er en våpenforskrift på gang. Vi fikk jo vite at en ny våpenlov, nå for et drøyt år siden, i mars 2018, den vil jo ikke tre i kraft før ny våpenforskrift er på plass, så der venter vi fortsatt. I og med at vi ikke har noe forskriftsforslag på bordet enda, så er det nok tvilsomt om den kommer ut på, ja, den kommer kanskje ut på høring i 2019, men at det trer i kraft før tidligst til 2020, det er tvilsomt. Jeg var jo litt ivrig dem på andre siden her nå, så jeg skal introdusere dem ordentlig. Det er da Espen Farstad, som er informasjonssjef i Norges Jeger og Fisk. Hei. Og Jo Inge Bresjeberge, du er da fagsjef for jakt og fiske i Statskog. Betyr det at du har noe av samme funksjon i Statskog? Altså, er vi en høringsinstans, for eksempel, på våpenforskriften? Vi er en høringsinstans i all hovedsak, ja. Men ikke i noe særlig grad på våpen. Nei. Det er tydeligvis mer på utøvelse og råvilt og den praktiske utøvelsen, da er vi høringspart. Jeg er litt spent, fordi at hvis jeg husker rett, så har jo du drevet ganske mye med skyting. Ja, tyske litt i faget, ja. Ja. Så det kan jo bli interessant etter hvert. Jeg har noe prøvd. Vidar, langholdsskyting. Ja. Kan du prøve å definere det? Hva er langholdsskyting egentlig? Jeg lærte å generalisere litt her nå. Ja, og bruk gjerne fordommer. Ja, nå kan vi bruke fordommer. Nei, jeg, for den javne jeger så vil nok alt som passerer kanskje 150 meter være å regne som langholdsskyting. Men ja, vi har jo de som er spesielt interessert, som mener ikke er langt hold før, kanskje er på 500 meter eller nærmere en kilometer. Så da snakker vi om relativt drøye hold. Ja, for det er ikke en definisjon av ordet langholdsskyting. Det er subjektivt. Det er nok subjektivt hva som er langholdsskyting. Ja, men på ordinær skytetrening, hva er avstanden man bruker der? Nei, mesteparten av skytetrening foregår jo på 100-meters baner.
Ellers er det 200-metersbaner som det finnes en del av. 300-metersbaner er stadig sjeldnere, og egentlig ganske få som har baner med hold opp i 500-600 meter. Så hvis du ligger på en 300-metersbane og skyter, da driver du egentlig litt med langholdsskyting? Ja, i hvert fall for hvis man driver med jaktvåpen, så vil jo dette her være ja, det, langt hold. For det er kanskje viktig å skille mellom altså langholdsjakt og langholdsskyting. Så når vi snakker langholdsskyting nå, så er det jo egne våpen. Ja, det er jo som regel det. Det er noen som spesialiserer seg på å skyte på lange hold og har våpen som er laget spesielt for det. Så ellers er det nok viktig at vi skiller på langholdsskyting og langholdsjakt. Mhm. Vi tar jakta etterpå. Hvilken type våpen snakker vi om her? Langholdsskyting? Vi snakker jo stort sett om boltrifler av ulike slag. Og hva har du kalt det? Boltrifler, vanlig repeterrifler. Ja. Egentlig akkurat det samme som vi bruker på jakt, eller, ja. Eller skyttelagsvåpen som man bruker på baneskyting. Det er jo egentlig langholdsvåpen, det. En skyttelagssever i kaliber 6,5 med tungt løp, det er jo en av de bedre langholdspatronene, strengt tatt. Mm. Ja, for du har både... Altså, det er nok mange elementer. Hva er det som gjør at et våpen, og for så vidt det kulepatron, egner seg for langholdsskyting? Hva er de ulike variablene? Er det noe som er viktig? For det er jo faktisk noen som driver å bygge våpnene sine selv også. Det er det. Du må ha litt utgangshastighet, fordi du skal rett og slett skyte langt. Så det blir å ha lange kuler med gode flyveegenskaper som går fort nok til at de går både langt og presist på lange hold. Mm-hmm. Da er du på kula. Da er du på kula. Er det ekstra krutt? Inn i patron for å få raske... Det er litt ekstra kraftige patroner, litt større patroner for å få plass til mer krutt og få mer hastighet. Ja. Det er jo litt å sammenligne med militære skarpskyttere, at ja. De har flere kalibre å velge på, litt ettersom avstand. Betyr det? Lengre avstand, jo ofte må du ha grøvere patroner for å få den kula til å drepe okay. på langt hold. Så det betyr at enkelte kaliber som vi kjenner fra jakta, som 2.22 og 2.43, og disse er litt sånn lett de riflekaliberne, de brukes ikke noe særlig grad på langholds. De brukes ikke noe særlig grad fordi de har veldig lette kuler og som er veldig utsatt da, kanskje spesielt for vindavdrift, så de er man må ha litt tyngre kuler men samtidig må det være lange og ha gode flyveegenskaper. Korte butte kuler, de flyr dårlig. Det blir litt som forskjellen på å kaste ball og kaste spyd. Spydet går litt greiere gjennom lufta. Mm. Mm. Selve våpenet da, hva er viktig med våpenet? Nei, det viktigste er jo at det er stabilt, at alt er av god presisjon, sånn at det blir mest mulig likt fra gang til gang man trekker i avtrekkeren. Du må ta inn over deg nå at du snakker med en som ikke kan gjøre det veldig godt. Nei. Som ikke tar så mye for gitt her nå. Så. Nei, det er våpen. Det man, skal løpe være lenger, for eksempel? Ja, lange, tunge løp. Ja. Store, tunge børser. Og ofte da, for å få ting mest stabilt, så bygger man det i stål og med aluminiumstokker, og sånn at det er ingenting okay. som rører på seg. Det ser mer ut, kanskje, vi kan vel si at det ser mer ut som en skarpskytterifle som forsvaret bruker, da, enn en vanlig jaktrifle. Altså det er typisk ikke en vanlig trestokk, det er som man ser, en metallstokk og en oppbygd. Altså, det ser ikke nødvendigvis ut som en jaktrifle lenger, og så er den tunge, som man ser. Ja. Optikken da? Nei, da har man gjerne kikkerter som har høy forstørrelse, da. Så det er mulig å se på langt hold. Men for mange er nok dette her litt sånn hobby, at man skal ha det beste og feteste utstyret, rett og slett. Ja. Man kunne nok i mange tilfeller tatt en skyttelagssauer som har trestokk, og den hadde sannsynligvis for de aller fleste gått akkurat like bra. Det er ikke sånn at at du skyter dobbelt så bra for det om du bytter ut trestokken med en som... ser litt spesa ut i aluminium og har masse skinner til å feste på, masse stash som du sannsynligvis ikke trenger. Men når du eller hvis du bygger selv, kjøper du
kjøper du ulike delene, men må du lage med selv, eller hvordan fungerer akkurat det? Nei, noen kjøper en standard rifle, og så bytter de ut stokk og setter på to fot og finner seg en kikkert som passer og gjør dette ganske enkelt. Andre kjøper seg løs låsekasse og får en børsemaker til å lage en pipe etter egne spesifikasjoner og får tak i stokk fra et annet sted, og da blir det for å ha noe som ingen andre har, da. Å bygge med de beste delene. Få det feteste som er. Det gir nok en sånn tilfredsstillelse i seg selv, da, vil jeg tro. Ja, og sånn det vel egentlig innenfor mye annet enn ja, for eksempel på sykkel. Kan du bruke mye penger der også? Du kan bruke 100 000 på en sykkel også, ikke sant? Og bytte ut disse her aluminiumskruene med titanskru i stedet, for eksempel, ikke sant? Så går det grunnig nok til verks, så kan du bruke... Hvor mye koster ordentlig, ordentlig longholdsrifle, sånn skikkelig stersa, som vekker litt oppsikt når du kommer på banen? Nei, altså, komplett med kikkert og sånn, så kan du fort tippe 100 000, da. Ai, ai, ai. Men, og da tenker jeg at, ja vel, og da vel dette en guttegreie? Det nok hovedsakelig en guttegreie. Ja. Det er... Jeg har ikke hørt om noen jenter som driver på med det enda. Men jeg drev med baneskutting i mange år, og der er det jo veldig mange jenter som driver på med det, som er veldig gode. Men på den langhåndskuttingen så har jeg kun sett gutter eller kærer enn så lenge. Så jeg tror kanskje det guttegreie. Hva... Den byggingen kanskje også er litt å greie. Ja. Hvis du er ferdig med litt på Finn, som jeg er, så dukker det veldig mange like rigger opp til salgs. Fryktelig mange liker til salgs, og ofte har de gått lite. Så jeg tror ikke de blir brukt så mange av dem. Og som videre sa, hvis du skal nå langt nok, så må du ofte ha et litt grovt kaliber også. Det er både dyrt å skutte med, du må ingen lade dem med patroner selv, da. Men det er jo dyrt nok allikevel. Alt blir dyrere jo stærre det blir, og litt særere det blir også. Så jeg tror mange til det rigget blir brukt ganske lite, tror jeg da. Ja, det er nok en del fordommer, men jeg tror det. Ja da, det er nok en del som har både økonomi og ambisjoner, men når alt kommer til alt, så blir det kanskje ikke så mye ut av det. Mm. Så er nok antallet av de som er superinteresserte og som faktisk er veldig aktive på det, det er nok relativt lavt. Hvor mange tror du det er som er sånn i den harde kjernen her, ja, i Norge? Jeg tror vi snakker om kanskje noen hundretals. Vi snakker nok ikke vi snakker ikke tusener her. Men finnes det egne konkurranser for langholdsskyting? Ja, det finnes for så vidt egne konkurranser. Blant de godkjente skytteforbundene så er det jo Norges benkeskytterforbund, da, som har skyting på 500 meter. Presisjonskonkurranser på 500 meter. Mm. Det er jo... Det kan vi vel si er langholdsskyting. Og der er jo, der deltar jo gjerne de som er aller best til å skyte presist på lange hold. Så har man nok litt sånn der uoffisielle konkurranser, eller som er mer utenfor det organiserte, hvor noen møtes og lager seg konkurranser utenom det. Ja, jeg tror kanskje det i det vi prater om her, langt på vei, er uorganisert, tror du ikke? Det er nok mye som er uorganisert. Så ja, det er noen utfordringer med det også. Det kan jo være sikkerhetsmessige utfordringer med å drive og skyte på en kilometers avstand. Det er jo ikke sånn at man strengt at bare kan finne seg en plass på skaven eller i fjellet og sette opp en blink på 1000 meter og skyte. Man skal jo ha grunneiers tillatelse, og sikkerheten skal jo også være ivaretatt, så man skal jo ha kontroll på egentlig hele veien fra standplass til skiva. Hvordan greier man egentlig det da? Nei, det er jo egentlig ikke så voldsomt lett. Men hvilke faktorer, tenker jeg, liksom, hvilke faktorer er det som spiller inn videre? For at vi skyter jo på 100 meter, ikke sant, når vi skal skyte opp til jegerprøven, og da skal vi jo ideelt sett treffe akkurat der vi sikter, ikke sant? Og stort sett så klarer jo folk det med litt, og så trekker man av litt venstre og litt, så det går jo stort sett på skytteren, det går ikke så mye på utstyr egentlig, for det er jo godt nok til å gjøre dette. Men så øker du til 500 eller 700 eller en kilometer. Ja. Mm. Liksom, hvilke faktorer er det da som på en måte spiller inn her? Altså, da blir det jo kulefall og vind, eller så det må være mye, tenker jeg. Det er kulefallet, og vind er jo kanskje de viktigste faktorene.
Skal du gå skikkelig grundig til verk, så kan det være temperatur og lufttrykk og... Jordrotasjon. Jordrotasjon og... Sånn hvis det begynner å bli voldsomt, voldsomt langt. Ja, men hvis, en litt varm dag og vi ser på langt hold, så vil du jo ofte få litt sånn der flimring i horisonten. Altså, det klart det mange sånne ting som spiller inn her. Absolutt. Det er... Og det det som er kjernen i dette, det det som gjør dette morsomt, liksom at du skal knekke og kunne alle disse kodene og så gjøre det riktig. Ja, det er i stor grad kalkulatorøvelser man driver med. Ja. Kulefall, hvordan tilnærmer med så, altså, hvilken matematikk legges til grunn der? Nei, da må man jo vite noe om utgangshastigheten på prosjektilene sine, og så må man ha en faktor for hvor god flyveegenskaper kula har. Det det man i utgangspunktet da bruker for å beregne kulebanen. Det definert av produsenten? Det som regel definert av produsenten, ja. At alle kuler har en sånn... På standardanasjon så det jo det. Ja, de oppgitt en faktor, en sånn ballistisk koeffisient, som et tall som du tar med i regnestykket. Hva kulefall på ulike typer kuler, da? Det var et veldig generelt spørsmål. Jeg drever med feltskutting, da, for eksempel. Da skutter du på feltfigurer i felten. Altså ikke på vanlig skuttebane, men du går på standplasser som laget all i skog eller på myr eller en måte være, da. Og da skutter vi typisk, jeg har drevet med DFS, da har vi skutt med sauer, med trestokk, altså, men vi har skutt på avstander opp mot 600 meter, cirka lengst jeg har vært på Østlandsmesterskapet. Og da, typisk da, skrøtte vi inn på 200, og så skrudde vi ned til 100, og så skrur du oppover. Vi skrøtte med diopter, ikke kikkertsjekte som det jeg bruker da. Og da typisk da var det ett knepp på 100 meter, det var 1 centimeter. Og da skrøtte vi inn på 200, og så skrudde vi typisk 8 knepp ned til 100 meter, og sånn 12-13 opp til 300 fra 200 meter, hvis vi skrøtte inn på 200. Og da, når du kommer på 200 meter, så ett knep 2 centimeter, da. Men så noen stand mellom, ja, så 10 centimeter kanskje, da, mellom 100 og 200. Og så får du til en 20-25 fra 200 til 300, da, kanskje. Og så øker det. Så kommer på 500, da prater vi jo, da det fort en halv meter i hvert fall. Ja. Det er jo sånn, den kula, den, så fort den kommer ut av løpet, så begynner den jo å ramle. Den trekkes jo mot bakken. Så sånn sett så er jo alltid løpet vinklet litt oppover i forhold til det treffpunktet, så den krysser kulebanen først på tur oppover, og så på tur nedover. Når, ja. Hvis du hadde vært innskutt på 100 meter, da, så snakker vi om at at du er meter under når du kommer ut 500 meter. Okay. Så, men, meter, ja. Ja. Men hvis man da skrur seg opp, så er det, ikke sånn at du kanskje er kanskje en halv meter over kulebanen eller siktlinja på det meste. Og så er det jo der man er innskutt, er jo der hvor kula krysser kulebanen på vei ned igjen. Så man er jo veldig avhengig av å vite avstandene helt, helt eksakt. Fordi kula, den ramler fortere og fortere jo lengre ut du kommer. Så avstandsmåler er superviktig her? Ja, det er jo sånn at hvis du er innskutt på 500 meter, og det skulle vise seg at holdet var 530, så bomber du grovt. Ok, så det er så... Og det var jo greia når vi drev på en feilskutning, altså var det stort sett i hvert fall de litt større konkurranser var uoppgitt i avstander, da måtte vi jo bedømme avstand, og da er det veldig fort å bombe, ikke sant? Altså når vi der sier da bommer du på 20-30 meter, så kan det være nukt at du bommer på figuren, og så er du ute til dansen, så det stiller jo krav da, men de vil anta de som driver med langhåndskuttinger har avstandsmål eller kjenner avstand. Ja. Ligger det i kikkertsikt eller? Kan gjøre det. De kan gjøre det, ja. De som bruker over 100.000, de får med det på kjøpet. Jeg kan gjøre det, men antagelig så har de avstandsmålere i tillegg, da, så de vet avstand. Ja. Så akkurat den jobben det er jo en hel del til å greie, da, men det er slik som du kan regne til og kan finne ut av praktisk erfaring. Her mye kulefall her. Vind vil langt på vei være den vanskeligste faktoren her. Ja, hvordan slår vinden? Går det an å si noe om det? Ja, det er... Vind kan gi betydelige avvik, det. Så kommer det an på om vinden er nærme skytteren eller nærme målet.
Jo nærmere skytteren vinden er, så jo mer påvirker den kulebanen, så det gjelder jo egentlig å vite vindforholdet egentlig på så mange plasser som mulig frem til der målet er. På konkurranser står det flagg da? På konkurranser så står det flagg. Ja. Så da har man de å gå ut ifra. Mens, ja, vi som drev med DFS så var det jo ikke vind, det er jo ikke lett å måle vind for eksempel der. Så da må du jo beregne vind da, og skru. Altså du må anta, du må prøve det, altså teste, men her det typisk, ja, det sier jo om skuter på 1 kilometer, og det å ha stabil vind fra der du skuter helt ut 1 kilometer, det jo ikke mange steder i Norge det vil være, vil jeg tro. Det er nok ikke bare å få til. Hvor lang tid tar det før kula når fram målet på 1 kilometer? 2 sekunder. Ja, da vi... Par sekunder? Ja. Da kan du som oftest i kikkerten også se kula, du ser turbulensen etter kula, og da ser du jo hvor krom den kulebanen er. Mm-hmm. Jeg skjønner jo, jeg kan jo for så vidt skjønne den fascinasjonen for å skyte på lange hold, at du følger med i kikkerten og du ser den der turbulensen etter kula, du ser liksom kulebanen og hvordan, hvordan treffer, det er jo, det er litt sånn der Matrix-effekt, ikke sant, som du har sett på film. Det kan man i hvert fall med enkelte luftforhold se ganske bra i kikkerten. Så. Er du langholdsskytter selv? Jeg vil ikke definere meg som noen langholdsskytter, men jeg har skutt på lange hold, ja. Ja, men du synes det fascinerende? Ja, absolutt. Ja. Absolutt. Lyddempere, det bruker du ikke her? Ikke så veldig mye bruk av lyddemper, og det kanskje litt fordi det gir fort mye sånn mirage, varmeflimmer, men det nok en del av de som skyter med grove kaliber som bruker sånn rekylbrems. Jeg tenkte at liksom man minimaliserer alle faktorer som kan påvirke kulebanen, at du på en måte vil ha så rent som mulig hvis du skal skyte så langt. Men du får, det er jo mye krutt da, i mange av de patronene, så du vil få varmeflimmer med en gang. Det er nok mer hensiktsmessig da å ha en rekylbrems, som da minsker jo rekylen akkurat sånn som også lyddemper gjør, men du får jo ikke det varmeflimmeret, samtidig som også børsa blir stående mer stille da når det mindre rekkel, så det lettere å da kunne følge kula i kikkerten. Hvis ikke man har en kompis som sitter og følger med i annen kikkert, det er jo også ganske vanlig at dette er, man er flere sammen, så har noen som sitter ved siden av og følger med i kikkert og rett og slett ser hvor kula treffer. Mm-hmm. Hvis man har lyst til å prøve seg på det, hvordan går man frem da? Før du bygger en veldig dyr rifle, så vil jeg anbefale å lete på Finn og se noen av de rigger som blir solgt. Okay. Da gjør du røvekjøp med en gang. Ja, men, du får til byggekostnaden. Ja, men da gjør du... Men det, hvis du bare vil prøve. Ja, men det er jo nett... Du går jo rett i fella, ikke sant? For det som er moro her er jo å bygge og utvikle og holde på med dette her sånn. Ikke gå og kjøpe seg et ferdig produkt. Det er som Lego, som vi sier, ikke sant? Så det er å bygge Lego som er gøy. Det er ikke å kjøpe en ferdig Lego-figur. Det er jo ikke noe gøy. Nei. Kanskje alle først begynner å skyte mye med det man eventuelt har fra først. Eller fra tidligere. Det bør ikke være noe sånn førstegangsvåpen å drive med, anskaffe seg noe sånn der langholdsrigg. Det er for viderekommende. Ja. Jeg tror ikke du får noe glede av det hvis du ikke har en viss kompetanse fra før. Så det å begynne med den jaktbørsa du har, eller den skyttelagsbørsa man har, og så har man egentlig verktøy som er godt nok til å komme godt i gang, og så heller ta det derfra når... Sette kikker på saveren, for eksempel. Sette kikker på en banesaver. Du klarer fint å skutte på 500 meter med den. Så er jo det kanskje noe av det beste du kan få. Egentlig, det er langholdsbørse rett ut av esken til under 20 000 kroner. Så... Jeg håper at skal du bygge selv av deler, så må du nok, er du oppe i godt over det dobbelte sannsynligvis, før du har noe som kvalitetsmessig er over i hvert fall. Er det noen steder i landet hvor dette er det sterkere miljøer for dette noen steder enn andre steder? Jeg har litt sånn magefølelse på at det er mye av dette på Vestlandet, er det riktig? Ja, vi har sett at det er en del på Vestlandet, men det er sånn punktvis litt her og der. Hva er det som gjør deg til en god langholdsskytter? Du må være nøyaktig. Dette er jo litt som sånn benkeskyting, egentlig. Altså, det er det å ha nøyaktighet i alle ledd. Alt på utstyret må være perfekt. Og så
Og det kan de fleste klare å få til, for det kan man, holdt på å si, kjøpe seg. Men så er det å finne de rette ladningene. Da må du drive og lade egne patroner. Der kommer jo litt kompetanse inn i bildet. Og så er det det å rett og slett kunne skyte, ta gode avtrekk, og ikke minst det der å tolke vær- og vindforhold. Det er jo i hovedsak det som skiller de som er gode fra de som ikke blir fullt så gode. Mm. De fleste har godt nok utstyr, men det er det å kunne bruke det. Det er en mer kompetansekrevende type skyting. Altså, interessen kan ikke være sånn middels. Interessen bør ikke være middels. Da blir du ikke god på det heller, som på de fleste andre ting. Du må legge litt i det. Da har du ikke sjans. Nei. Men hvis vi drar det over til langholds jakt, altså skyting på langt hold på vilt. Hva er langt hold på forskjellige typer av vilt? Hvor er vi igjen her? Da er vi på litt individuell grunn. Ja. Nei, men akkurat dette er jo ganske interessant, for at vi har jo i jegerprøveutdanningen så har vi operert med noen sånne anbefalte maksavstander nærmest, får vi vel kalle det. Og man terper jo mye på at man skal være, her skal vi altså faktisk gi respekt for dyr, vi skal jo avlive et vilt, så skal dette skje på en human og sikker måte. Dette er jo liksom gjennomgangstonen i jegerprøveutdanningen. Og vi har jo hatt noen undersøkelser i noe sånn bedre jaktprosjekt i jeger- og fiskregi, hvor vi har altså samlet inn mange tusen skudd mot hjortevilt for å analysere hvor det går feil, hvilke situasjoner, hva er det som skjer, og da er liksom avstand og bevegelse er liksom nøkkelorda som går igjen her. Og da blir jo det en individuell greie også. Hva er lang avstand for meg, og hva er lang avstand for Vidar? Han er jo en, jeg håper å si, profesjonell rifleskytter. Jeg er jo i denne sammenhengen en glad amatør, og da bør jo jeg kjenne min begrensning. Han kjenner sikkert sin begrensning bedre enn det jeg gjør, for det kommer jo med kunnskap. Så det her er det liksom vanskelig. Men å da begynne å tøye strikken med langholdsskyting inn i langholdsjakt, det er på grensen til å være umoralsk. Ja, det vil veldig fort stride mot viltloven, da, som sier at du skal drive humanjakt, viltlovens paragraf 19, og langholdsjakt vil i veldig stor grad stride mot det prinsippet. Human jakt. Men la oss se en stillestående elg. Du står med bredsida til, og du er på post med perfekt leie. Hva er en kurant avstand da? Nei, vi har vel sånne jegeropplæringer, så har vi jo sagt at det, i utgangspunktet bør man kanskje sette maksavstand på en 150 meter. Det betyr jo ikke at det trenger å være inhumant å skyte på mer enn 150 meter. Da tenker man liksom på gjennomsnittsjegeren som skyter sine 30 treningsskudd og oppskyting. Og så vet vi også det at fra de undersøkelsene, at de som skyter mer enn 100 treningsskudd i året, de treffer bedre og skadeskyter mindre enn de som skyter færre treningsskudd. Så ja, nei, for en godt trent skytter så kan kanskje 200 meter være greit. Har du en godt skolert skytter og han skyter med anlegg og alt er veldig rolig, kan man kanskje dra det litt over der også. Det er ikke noen eksakt grense. Nei. Men det er når det kommer ut på det vi snakker om, sånn der langholdshold, 500 meter, 700 meter, 1000 meter, når kula begynner å få en flytid som passerer sekundene, da er det, uansett hvor mye kontroll du har på vind og alle faktorer, så er det jo et spørsmål om, har du kontroll på hva det dyret gjør det nærmeste sekundene, halvannet etter at du har trekt i avtrekkeren? Ja. Du får det i tillegg, selvfølgelig. Du får det i... Blinken kan flytte på seg, og den kan rekke å flytte seg ganske langt. Så det er jo den faktoren man ikke har når man driver med langholdsskyting. Når man driver med langholdsskyting eller sånn presisjon, så har man jo muligheten også til å ta prøveskudd og sjekke om alle kalkulasjonene stemmer. Mm. Om du faktisk treffer der du har regnet ut at du skal treffe på jakt, så må du treffe på første skuddet.
få mindre konsekvenser med skudd på en blink. Mm-hmm. Og det, jeg vet det har vært noen rettssaker der det har vært tema, og da jeg så en, det var det, det var noen stand mellom 200 og 250 meter, men da lå skytteren med anlegg, og det ble regnet for fortsatt, som var en dreven skytter for å være forsvarlig. Og det som Espen sier, det jo ingen maksavstand, så at det blir opp til individuelle ferdigheter, og ikke ta i den strikken, men når du passerer 250 meter, det vel de aller, aller fleste har dødt i tå for lengst, selv på et stillestående vilt. Ja, så får du inn elementet av dersom man får en skadeskyting, ja. Og man skal komme inn, og man beveger seg i en ettersøkssituasjon, så vil det jo alltid være slik at skuddplass og dyrets plass er liksom utgangspunktet for det ettersøket som skal skje, og du skal analysere og forstå situasjonen. Det er klart at det blir jo mye, mye mer utfordrende når du skal bevege deg over et dalsjøkke og 700 meter opp i lia på andre siden. Da snakker vi om et helt annet utgangspunkt. Ja, altså, da har du over på det med humanjakt. Så skal du finne den skuddplassen. Ja. Hvis den, som du sier, og skutt, kanskje skuter over en dal, og så er det 700 meter bort, og så finner jeg den plassen der, det er, jeg vil si at det er nesten umulig. Det er veldig vanskelig i hvert fall. Ja, og det er derfor jeg sier at det er umoralsk. Ja, det er det. For det er ikke henholdt i våre humane jaktprinsipper. Altså. Men får du litt sånn ære og berømmelse da, for å felle et dyr på lang avstand? Noen har vel lagt det litt som sånn der sport i det å skyte på lange hold. Altså, jeg tenker at det er jo fint det å ha kompetansen til å kunne skyte på lange hold. Hvis du for eksempel har hatt en skadeskyting, og du har muligheten til å få felt et skadeskutt dyr på kanskje det som er over vanlig jakthold, så er jo det suverent. Men hvis det begynner å bli sånn å sette rekorder i å skyte dyr på langt hold, at det er sånn at ja, jeg så en hjort opp i lia på 300 meter, så jeg gikk litt lengre bakover. Hvis jeg legger meg i enden av jordet, så klarer jeg å få den ut på 450. Da, det høres ut som du kanskje har hørt om det. Det høres veldig ut som jeg har hørt om det. Da tenker jeg at man kanskje... Ja, det er jo, men det har jo vært noen saker. Passerer noen grenser da, i hvert fall sånn moralsk. Så det finnes en slags sånn... I og med at det er sannsynligvis en guttegreie, så er det en machokultur her, som er litt rann til stede, eller en konkurransekultur. Kanskje, men det her vil også være kulturforskjeller. For det, vi har jo sett det her i Norge, vi har en debatt om det her nå, i løpet av året her, og det folk har lagt ut og skrøtet om, skrøtet gjort på både 3 og 4 og 5 og 600 meter. Men når det kommer til USA, for eksempel, så er det typisk et kærstøkke og skrøtet vilt på veldig lange hull, i en del kretser. Og det ligger, det er jo bare å søke på YouTube det, så finner du en 13-åring som skuter en Whopity på 1300 og noen yards, for eksempel. Og da er det, og det er liksom det mesterskudd og det ene med andre. Men i Norge så vil det anses som forkastelig. Mm. Det er nok en del skudd som blir fyrt av som ikke blir vist på YouTube. Og det må vi anta. Det er nok ikke treff hver gang, alltid. Men hvis dyret ditt og dør, så er alt greit. Hvis det blir skadeskutt, når kan du ha gjort noe ulovlig? Det har egentlig ikke så mye å si om det dyret ramler eller ikke. Det er, når det kommer til paragraf 19 om human jakt, så er det jo egentlig om det var en situasjon som var egnet til å holde på seg å ha økt risiko for skadeskyting. Så utfallet er egentlig kanskje av mindre betydning. Det er om det egentlig var en situasjon som var egnet til å øke sjansen for bom eller skadeskyting som er det avgjørende. For det er jo helt greit å skade, jeg skal ikke si at det er greit å skadeskyte, men alle kan være uheldige å få en skadeskyting. Men man skal ikke oppsøke situasjoner hvor man vet at risikoen for det er høyere enn nødvendig. Man skal i utgangspunktet bruke situasjoner hvor sjansen for felling er stor. Så det har egentlig mindre betydning om det dyret datt med en gang, eller om det løp 50 meter, eller om det løp 100 meter. Altså, det er litt sånn, ikke sant? Vi som jobber med dette til daglig, som driver jegerutdanning, vi kurser altså 12-14 000 nye jegere gjennom systemet hvert år, og vi ønsker dem velkommen inn. Vi er jo ekstremt opptatt av at dette skal foregå på en måte som er humant og sikkert, som vi sier, som har samfunnets aksept, og som minimaliserer lidelse på dyret.
Dette liksom noen sånne der bærende prinsipper for oss, og vi jobber hele tiden med å bli bedre, og analysere situasjoner, og legge til rette for skyte og skyteaktivitet på skytebaner, og invitere folk inn i det miljøet, ikke sant? Og vi hadde, som jeg sa, mange tusen med på undersøkelser for å kartlegge hva er situasjonene, hvordan kan vi bli bedre, kan vi gi enkle råd? Altså, det et massivt arbeid som gjort gjennom mange år på dette, som gjør at vi sannsynligvis har verdens beste jegerkorps. Altså, folk bevisst, det har med moral og tanke og sånn å gjøre inne i huet, og da skulle leike seg med et våpen i en jaktsituasjon for å tøye strikken den andre veien. Det så du kan bli forbanna, ikke sant? Fordi at gjør nå gjerne det som langholdsskytter. Kos deg med våpen og teknikken og utregningene og skyt på blink, men å omsette dette til en jaktsituasjon, det ikke akseptabelt. Jeg helt enig med Espen der. Altså, vi helt avhengig av allmennhetens aksept for å drive på med det vi driver på med, og jaktas anseelse står i fare for å gå på båten. Skal vi drive på med det? Jeg skjønner ikke hvorfor skal vi drive på med det? Hvorfor alle dager skal vi drive jakt og skute på lange hell, som det der? Det er en ting at du klarer det, og har bevist at du klarer det, men det er helt unødvendig. Vi skal ikke gjøre det der. Det strider mot human jakt, og det strider mot jaktas anseelse. Og bare ifra det du trekker i avtrekkeren til kula er fremme, så er det så lang flyvetid at du risikerer å bare der lage en skadskutting for at viltet fletter seg litt. Det står ikke helt rolig. Det kan stå i litt annen vinkel enn du tror, ikke sant? Og så er det kulefall og vindavdrift og det ene med det andre. Og pluss at du skal ha bra fart på den kula for at du skal være drepende på en lang avstand. Det er ikke alle prosjektiler som har nok kraft til å gjøre jobben i kroppen når den når frem på 500 meter heller. Jeg skjønner helt alt ikke poenget. Det burde være unødvendig. Men det som et poeng er at man kan bruke den kompetansen man har som langholdsskytter til å holde på å si bedre marginene innenfor det som er holde på å si normale hold. Og kanskje til og med det en gjennomsnittsjeger oppfatter som lange hold. Så, ja. Og ikke minst kan du øke bevisstheten om din egen kompetanse og begrensning, for det er jo mye på det. Altså, det er jo det. Altså, hvis du akkurat så vidt klarer å få 5 skudd innenfor den 30 cm ringen på reinsfiguren på 100 meter, så bør jo egentlig maksgrensa di ligge og skyte reinsdyr på 100 meter fra den stillingen du brukte da du tok prøven. Det er jo liksom der kompetansen din ligger. Hvis du enkelt setter 5 skudd godt innenfor den 30 cm på 200 meter, ja, så er det kanskje helt greit for deg å skyte på 200 meter. Her må jo egentlig hver enkelt jeger kjenne sin egen begrensning. Jeg har lyst til å slå et slag for det motsatte, nemlig kortholdsskyting. For det er et karstykke, hvis vi først skal snakke om å bruke sånne dumme begreper, ikke sant? Men altså, det å komme tett inn på viltet, det er jo en mye større utfordring, ikke sant? Og så har du en sikrere skytesituasjon. Det er et karstykke, eller damestykke. Og det ser man jo, hvis du skal dra det til USA igjen, så hvor også buejakt er utbredt, så har du jo kanskje enda flere enn de som driver og skal skyte på lengst mulig hold, så har du de som driver med for eksempel buejakt og skal ha dyra inn på kortest mulig hold. Det er nesten like mye vitenskap det med kuler og kamuflasje og skjulelukt og alt mulig rart. Hvis jeg skulle ha tippet, så var det villreinjakt som krevde lengst avstand. Jeg tror, ja... Jeg tror eksempler vi har hørt om er å være på hjortjakt, kanskje, på noen lier og over noen daler og slekt, men det er klart det er mulig å få lange el i fjellet også, på villreinjakt. Eller at det er vanskeligere å komme inn på. Altså, Den største utfordringen kanskje på villreinjakt er vel avstandsbedømmelsen, fordi du ligger i flatt terreng og har få referansepunkter. Så moralen er vel å være på den sikre siden. Ja, men for å trene da, som videre seg, trene og så beherske å skutte på normale avstander, så er du beredt i fall du skulle måtte trenge å skutte på lenger hold. For eksempel en skadskutting, som vi kan måtte tøye strikken for å avlive det viltet. Og vi ser jo det i den undersøkelsen som Espen pratet om, det er jo en kjempeundersøkelse. Og så fort farten øker på dyret, så øker jo skadskuttingsfrekvensen dramatisk. Og det er jo en faktor selvfølgelig når jo lenger hullet blir rød. Så du gjør det vanskelig for deg selv. Da. Og ikke minst det respekt og viltet. Så det er en ting å kunne det, men hullet på, som Espen sier, satt selv på kortholdsjakt.
Nei, men da konklusjonen ja til langhåndsskyting og nei til langhåndsjakt. Tusen takk til Vidar Nilsen. Det var veldig spennende å høre på kulefall og vind og oppbygging av børsa og det meste. Det var, det, du kan mer enn de fleste har hørt. Ja, og det helt sikkert mange av de som langholdsskyttere som kan mye mer enn meg, og de synes sikkert dette var voldsomt enkle forklaringer, for her er jo et eget stammespråk og mye, mye detaljer da, som skal på plass. Ja, ja, ja. Så de får ta seg en tur på nett og google litt og kikke litt, de som over snittet interessert, så finner de nok masse om dette her. Vi fikk et lite innblikk i en spennende verden. Tusen takk til Vidar, takk til Espen og takk til Jo Inge. Vi kommer sterkt tilbake med nye episoder i Jakt- og Fiskepodden.